Hola amigos. Ja, nå er vi oppe og nesten fremme. Vi har passert over Puerto de Somosierra, og vi har nå tenkt å lage oss kaffe her i bobilen. Vi har kjørt siden klokka var 9, var det vel i morges. Jeg tror det var da vi startet. Vi fant en grei nok nattåpen bensinstasjon og parkerte der ganske sent. Så det har vært en kort natt. Men det er langt å kjøre, og vi tenkte at vi skulle klare å komme frem i dag. Og da måtte vi kjøre såpass langt i går. Og i dag så regner vi med å være fremme en plass mellom midnatt og ja, ett. Han kan være han blir over ett også. Det spørs hvor mange pauser vi tar. Vi blir jo nødt for å ta pauser selvfølgelig. Ja, været det er upåklagelig, til og med så høyt oppe som vi er nå. Vi er jo på 14.400 meter. Nei, kan jeg si det. 1.444 meter er vi på. Førte det som å se det. Det er ganske høyt. Men her er det enormt ofte regn. Sist vi kjørte her, da, sikkert var med, da var det en del grusomt der. Den videoen, den finnes jo på YouTube, så du kan se hvordan det var da. Det er ikke helt blå himmel nå heller, altså, men det er egentlig nydelig. Turen har bare vært helt nydelig. Vi har kost oss. Og ja, det skal bli kjekt å åpne utstilling i Merida med Knut sine bilder. Det gleder jeg meg til. Nei, ha det godt. Vi snakkes. Og så håper jeg at netthastigheten er god nok til denne videoen kan lastes opp. Ha det godt. Vi håper på det beste.